Først så ser man jo at det er masse kranier, og bare det er jo liksom noe som man kanskje vekkes litt i livet av. Men når man ser at det er kulehull i tillegg i alle hodene, så, ja, så begynner man jo å tenke, ja, da skjønner man jo umiddelbart hvordan disse dyrene har blitt tatt livet av. Dette er både kunst og protest. Det er noe som hun har brukt for å protestere og for å ha en synlighet rundt de rettssakene som hennes bror har gått igjennom med tanke på sin reindrift. Det handler om makt, det handler om overgrep og vold og utryddelse, som er veldig sterke momenter i urfolks historie, men også den samiske historien. Og den handler også om den norske stat og det forholdet man historisk har hatt til den samiske kulturen. Man ville jo utrydde både det samiske språket og den samiske kulturen i fornorskningsprosessene. Ganske sterk tilstedeværelse og synliggjøring, men også sterk stemme om at kanskje er det ikke over, kanskje holder det på enda, disse kampene. Man får et slags innblikk i, da, i den kampen man kjemper. Så det er endelig å stå her og se at de faktisk realiserer det. Og at det fungerer, og at opphenget tåler det, og at det ser bra ut, og det er plassert omtrent sånn som vi så det for oss. Det er veldig tilfredsstillende. Og så er det veldig gøy å få se hvordan det faktisk gjør. Altså hvor mye tid de jobber og trer de på. Det er alltid gøy å skjønne prosessene bak sånne store installasjoner. Og så hører du den lyden, du hører lyden av når hun jobber med det, så hører du lyden av skallene, sant? Altså den der skjelettet, det er fint. Det at det også fungerer både som langt ifra, som estetikk, at det faktisk er ganske vakkert, ikke sant? Og først når du kommer nær på det, så erfarer du hva det faktisk er, og ser litt av det der, ja, det er litt makabre, samtidig som det politiske blir tydeliggjort ved disse kule hullene. Så jeg synes det er et verk som vokser på en i den aksen fra inngangen og bort til nærlesningen av det. Thank you.